Husker du Stjerneposen fra 70-tallet? Det var i hvert fall en del av mitt barne-TV-godteri. Hvit plastpose med røde stjerner som var fylt av diverse smågodt og litt forskjellige ting. Eller kanskje du heller foretrekker Knott, eller Toss, eller Laban-Seimen. Hvis noe av dette her er en favoritt, så er dette her et valfast sted. For alt dette ble oppfunnet bak denne fasaden her. Dette er Kiellands fabrikker, og her produserte de drops og lakris og forskjellige sukkervarer. De produserte også brus. Det ble etter hvert til Fontana brus, som mange kanskje har et forhold til. Her hadde de produksjon til midten av 70-tallet. Da ble det kjøpt opp av Nidar, og produksjonen ble flyttet til Trondheim. Nå er denne bygningen her leiligheter, og det er et av ganske mange eksempler på Tøyen på ombygging av tidligere fabrikkbygninger. Veldig, veldig fint gjort, og mange av disse prosjektene med ombygging her er veldig vellykka. Bygningen her stod ferdig i 1911, og den er preget av en sen jugendstil, men også av det vi kaller den nordiske nybarokken. Det var et stiluttrykk som var populært sånn mellom 1910 og litt ut på 1920-tallet. Veldig inspirert av skandinavisk arkitektur fra 1500- og 1600-tallet. Litt svenske slott og litt danske borger, og litt av det vi hadde i Norge, for eksempel Austrottborgen. Her ser vi jo også disse litt sånn tunge, svungne formene, som er typisk for den perioden, men som også var typisk for den litt tidligere jugendstilen. Så er det jo et utrolig fint murverk her da, med rød tegl, og så har vi disse stribene av glasert tegl. Og så er det felt her, som er i en lys kalkpuss. Alfred Christian Dahl, som tegnte denne bygningen, var i likhet med de fleste andre norske arkitekter på slutten av 1800-tallet utdannet i Tyskland. Men tidlig på 1900-tallet så ble det en veldig sterk interesse for britisk arkitektur, og han praktiserte som arkitekt i Liverpool. Vi kan kanskje se litt trekk fra England akkurat i denne fasaden. Det er noe litt sånn umiskjennelig engelsk over det hele. En blir jo alltid glad når det er bygningsdetaljer som er bevart, sånn som lamper. Og her har vi jo veldig, veldig fine lamper med Kiellands fabrikker som en del av utformingen, helt sikkert tegnet av arkitekt Dahl. Og så har de til og med bevart fabrikkens logo over kjøreporten her. Og det er klart at det gjør noe med en bygning. Den får en helt annen verdi hvis dette hadde vært fjernet. Plutselig så har den en historisk forankring.